som alle sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny episode med La oss bygge her I dag. Jeg begynner egentlig, skal jeg være helt ærlig, å miste litt, jeg vet ikke helt, interessen for denne bilden her. Jeg tror nok muligens at det alt for stort. Så jeg skal tenke litt på det og se om jeg kanskje kommer til å fullføre den her off camera. Fordi det, altså når det blir alt for stort, så litt av gleda jo at dere kan få lov til å være med og bygge det. Men når jeg på en måte, jeg vet på en måte ikke helt hva jeg skal gjøre hele tiden her. Og da blir det på en måte så veldig vanskelig å ta det inn her, hvis dere skjønner. Men altså, for all del, kom med tilbakemeldinger på akkurat det, fordi ingenting spikret I stein her nå. Men jeg merker at jeg begynner å bli lei I den bilden her. Der skal jeg være såpass ærlig. Jeg begynner å bli skikkelig lei. Så jeg har egentlig litt lyst til å bare bli ferdig her. Og det skjer jo ikke når det Hvor det noe som skjer hele tiden her. Altså, jeg på en måte, jeg går inn hver gang og bare, hva skal jeg gjøre nå? Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Så ja, det derfor jeg driver nå med uteområdet her nå, fordi jeg har virkelig ikke peiling på hva jeg skal gjøre lenger her. Og det på en måte litt synd at det skal bli sånn også. Men som sagt, kom med tilbakemeldinger. Ingenting spikret av stein. Og jeg virkelig åpen for forslag. Vil dere at jeg skal avslutte sånn her nå, eller begynne på noe nytt nå? Si ifra. Nå kommer jo snart adventskalenderen. Og da blir det jo mye som skjer der. Nå har jeg jo faktisk lagt inn tre La oss bygge der, så alt håp jo ikke ute for den serien her. Det bare, jeg merket når jeg gikk inn her nå, at jeg skikkelig lei. Jeg har lyst til å finne på noe nytt nå. Men som sagt, kom med ønsker. Jeg åpen for dem. Yes, det var vel egentlig den tale. Da kan vi fortsette med det vi driver her nå. Nei, den vil jeg ikke ha der. Åh, jeg vet ikke engang hvordan jeg skal ha det ute her. I have no idea. Det jeg gjør her nå at nå holder jeg inne alt og shift samtidig. Det vil altså si da at da kan jeg velge flere samtidig, men samtidig flytte fritt sånn som jeg vil ha det. Det lite sånn tips og triks fra meg til deg. For hvis du ikke holder shift inne, så vil du bare på en måte få en. Men holder du den inne, så kan du da få multiple. Så da har du lært noe nytt I dag, og så blir jeg fornøyd fordi jeg har lært deg noe nytt, og så alle fornøyde. Det supert. Supert, supert, supert. Kan vi få kopiert de blomstene her? Jeg driver og mister litt sånn halve stemmen, og det hører dere kanskje. Det begynner å bli litt sånn sykdomstid ute her nå, så det plutselig blitt sånn pannkalt. Så derfor det blitt sånn. Jeg vet sånn, nå spacer jeg helt her, jeg vet ikke hva jeg skal snakke om en gang. Jeg håper jo at de av dere som ser på her, som har lastet med katter og hunder, synes at det en fin pakke. Og
Bare sånn for å si det med en gang, jeg kommer ikke med det første til å lage en LP med katter og hunder. Det finnes et flust med andre som har gjort det, så sjekk gjerne ut de. Men som sagt, jeg kommer ikke til å gjøre det med det første. Jeg sier ikke at jeg aldri kommer til å gjøre det, fordi det kommer jeg til å gjøre etter hvert. Men akkurat nå så blir det ikke noe av. Altså, det går litt grann på det at jeg, for det første, jeg har ikke råd til det, rett og slett. Og det er så veldig mange som bruker den pakka som hjelper nå, at jeg er redd dere kan bli lei. Det er vel egentlig det som er hovedgrunnen min. En av de i hvert fall. Nedover her så tenkte jeg at vi kunne sette inn noe lys. Sette inn noe sånn utendørslys, og så kan vi sette inn de her, for eksempel. Og den der, så slapper vi den der, og så en der, og en der. Er de sånn cirka like her nå? Ikke helt. En. Skal vi se, hvor mange er det vi får mellom her? En, to, tre, fire. Ja, fire her. En, to, tre, fire. Så skal den altså sitte der i stedet for. Flytter vi den dit, og så kan vi foran her, så kan vi da sette inn en busk. Vi kan sette inn den, og så kan vi sette inn den. Vi kan egentlig sette inn en sånn mellom de her også. Det hadde vært litt kult. Ja, vi gjør det sånn. Vi kan begynne på toalettet her. Jeg er ikke helt sikker på hvordan jeg vil ha det, men vi finner nok på en løsning. Vi må flytte tre bittelitt, ser jeg. Flytter vi den dit, og så tar vi da, ikke den, men den bittelitt bort dit. Og flytter tre ordentlig. Sånn. Sett vi den der. Hvordan vil jeg ha badet her? Kan vi egentlig bare ta så velge en sånn plain farge her først imens. Og så endrer jeg det etter hvert som jeg klarer å komme på med hvordan jeg vil gjøre det. Så tar vi den der, og så skal jeg bare sette noen sånne taklys, sånn at jeg ser hva jeg driver med borti det hjørnet her. Setter inn to sånne. I det hjørnet her. Det jeg tror jeg kanskje har lyst til å ha igjen, er en sånn sauna. Men hvor finner jeg det? Bytte den do midt på gulvet her. Er det på ferdighet, tror du? Sauna, sauna, sauna. Hvor er du? Skal vi ta den der, og så setter vi inn. Får jeg den inn i det hjørnet her? Nei, det gjør jeg ikke. Vi kan sette den der, og så setter vi da inn en vegg her. Ble det riktig for å ta den? Det ble det. Kan vi sette inn den der? Så tenker jeg at vi kan ta noen sånne glassvegger her. Vi har med dem høyde, så må vi også ta det på de. Setter vi inn en dør her. Jeg tror ikke at de får brukt den døra der. Tror jeg ikke, på grunn av at den sperrer halve. Da
går vi hit, og så tar vi den døra. Åh, hvor den? Hvor den? Jesus, hvor den? Den der høye glassdøra. Oi, det ble alt for stort. Det den? Det sikkert det. Setter vi inn to vinduer her. Ser litt sånn halvdumt ut. Kan vi... Se, hvis vi da flytter dit. Flytter vi den bare dit mens. Setter vi den sånn og sånn. Vi setter noen sånne inndeler her. Kan vi ha den i hvit, tror jeg. Sånn. Det er litt dumt å ha den i hvit, for da går den helt i ett med taket. Vi kan ta den svart, tror jeg. Sånn. Ja. Kanskje kunne vi ha... ...hatt en sånn i stemper. Da er jeg bare nødt til å fjerne den, og så tror jeg at vi bare gjør det enkelt som her. Den skal vi ikke fjerne. Sånn, og så tar vi da den inn til sånn. Der, og så tar vi da den her. Så var det vel den grå her vi hadde. Egentlig flytt. Hvis jeg tar alt et tak fram, kanskje. Sånn. Og så kan vi da ha en sånn dusj inne i hjørnet der. Der, og så setter vi inn den der. Og så i det hjørnet her, så kan vi sette inn noen sånne steiner. Vi gjør det på svarte. Krymper vi den litt ned, sånn at det da blir sensus som det er flere steiner her. Litt kjedelig her nå er at hvis jeg bare trykker inn shift som jeg snakket om i sted, så vil det ikke fungere. Altså det vil fungere fordi jeg vil få flere, men de vil da ikke gå ned i størrelse sånn som jeg gjør det her nå. Nå begynner det å bli veldig mørkt i det hjørnet der. Kanskje vi skal droppe å ha så mange steiner? Jeg tror det. Det ble så innmari mørkt. Eller, vet du hva? Det kan egentlig funke. Det kan det. Jeg er så glad for denne oppdateringen, hvor jeg kan
krympe ned ting. Det så mye mer muligheter nå. Sånn der, så ser det som det på en måte litt sånn sot på gulvet der. Nice. Ja, eller... Vi har jo på en måte sånn... Nei, vet du hva? Jeg kutter ut det her. Det var unødvendig bruk av tid, så beklager for det. Men her så kan vi heller ha sånn håndkleting av noe slag. Se, dekorasjoner er de under. Så husker jeg aldri hvor jeg finner det. Jeg tror kanskje at jeg vil... Kommer det ikke noe sånn... Det jeg skulle ønske var at vi på en måte kunne hatt en sånn mulighet der hvor du kan få det her motsatt vei, altså speilvendt. Det tror jeg hadde vært kult. Sette den der. Vi tar de her inn her. Det har jeg glemt å holde inn i knappen, sånn at jeg får opp flere. Sånn. Og så det jeg gjør her. Det at vi setter inn en vegg her. Og så tar jeg en døråpning der. Det ser så dumt ut. Det ser så innmari dumt ut. Ta vindan. Og så setter jeg opp en vegg her. Kanskje jeg skal sette den et tak lenger bak. Sånn. Jeg kunne få litt dårlig plass her. Kanskje vi skal flytte den et sak sånn allikevel. Fordi da tenker jeg at vi kan ha servanter og sånn her, og så et badekar her. Eller motsatt. Så jeg har et badekar her, og så kan jeg toalett i det hjørnet der. Nei, vet du hva? Jeg ser an hvor stort det der badekaret er. Så setter vi den der, og så setter jeg opp en vegg her. Eller nei. Eller jo. Å, jeg er usikker. Så setter vi den der, så setter jeg den vegg der. Og så tar vi den do her. Jeg tror kanskje at jeg heller vil ha en halvvegg, ja. Det ble kanskje litt mye med den. Ja, det tror jeg vi gjør. Så var det maling. Den her er egentlig jeg veldig glad i. Så jeg tror vi tar den i hele rommet her. Og i hele rommet. Der skal den være grei, og så på den veggen i midten her, så tar vi da den grønnfargen her, for den er jeg veldig glad i. I am! Tar
tar vi inn en sånn navn. Sånn. Det jeg kunne gjort her, å ta inn noe der, men det vet jeg ikke helt om går an. Det kunne egentlig vært et kult det også, da. Ta igjen på en måte fargen i badekarret. Ja, jeg tar den sånn opp her nå. Tar vi den der. Den der blir rotete. Den blir også egentlig rotete. Der fikk vi litt renere linjer. Tar vi da bak her, så setter vi da inn tre vasker. Tror at vi går på overflater, og tar vi da den her. Litt mørk farge. Funker det? Ja, jeg tror det. Ja. It does. Går vi under dekorasjoner og speil. Så finner vi da et egnet speil her. Sett inn to sånne. Tror jeg at her, og det ble litt vanskelig når jeg hadde den der rett over. Vi gjør sånn. Ta den litt mørkere. Kan vi sette kanskje ned en vegg nedover her. Kanskje ikke en hel vegg, men kanskje en halv vegg. Litt høyere. Litt høyere. Ja. Tror jeg at vi gjør sånn der, da. Sånn, og så tar vi den her. Skal den være grei sånn, og så tar vi da den her på siden av. Den synes jeg ikke var noe fint til, så den skal jeg bytte ut med en litt mørkere type. For eksempel den der tror jeg er mye finere til. Det passer i hvert fall bak her mye bedre. Ja. Går vi inn på VVS. Setter vi noen sånne tannbørster og sånne ting her. Kroppsartikler kan vi sette inn.
Sånn, går greit. Når vi skal sette inn den her, og kan sette den der, for eksempel. Litt sånn neglelakke, hvis jeg får det opp her. Nei. I did not. Men vi kan sette noen sånne lys her. Flåter det nå. Ja, hvor det? Det gjør det. De flåter skikkelig. Der, og så setter vi inn en sånn borull. Vi finner der. Så setter vi inn en skittentøyskurv i det hjørnet her. Dere kanskje bare vil ha et sånt, men jeg vil ikke ha den hvit. Nei. Det passer ikke så veldig godt med den fargen der, i hvert fall. Så det jeg mangler her nå da, er noe som de kan tørke hendene sine på. Sånn. Så er det lys, taklys. Der. Vi setter inn en sånn lampett-slag her. Sånn. Hele den her bittelitt. Sånn. Skulle ikke hatt noen sånn sjampoflasker eller noe sånt nå, men jeg tror ikke det finnes i spillet her. Delt, nå har jeg ikke noe brutt som... Nei, vet du hva? Åh, nei. Uff. Det går greit sånn. Så er det hjørnet her da. Kanskje vi skal ha en dusj her. Sånn. Så setter vi den sånn. Så setter vi den sånn der. Der går den gjennom der. Så da bare flytter vi den litt sånn. Supert! Så går vi inn i taklys igjen. Det gir så innmari dårlig lys det her.
Vi kan ha det sånn. Det går helt i orden. Tja, hva skal vi gjøre nå da? Skal vi kanskje begynne på en soverom her? Ja, jeg tror kanskje at jeg har litt lyst til å gjøre om den delen borte her. Men jeg er litt usikker på hvordan jeg vil gjøre det. Jeg begynner i hvert fall med det hjørnet her, for det her har jeg lyst til å ha en sånn peis. Sånn, så setter vi inn, jeg tror jeg kanskje har lyst til å ta igjen de flisene der. De her da, tror jeg. Egentlig ikke helt like. Det her var egentlig litt kult da. Sånn, og så tar vi stein. Sånn, og nå mister jeg skikkelig stemmen her. Vi gjør sånn på den. Eller nei, vent litt. Vi tar den her. Så begynner vi sånn. Går vi ut. En. Og så inn. Og så sånn. Og så går vi under der. Og så tar vi inn den her på resten. Jeg vet på en måte ikke helt hva jeg synes, ja. Kanskje jeg bare skulle likt gjerne bare gjort sånn her. Det her var skikkelig vanskelig dag, kjenner du? Sånn tror jeg kanskje at vi gjør det. Men jeg tror kanskje at jeg ikke vil ha de flisene der. Kanskje heller noe sånn som den. Kanskje litt mørkere. Der, for eksempel. Og så vil jeg ha treverk bak her. Sånn. Ja, hvordan skal vi gjøre det med resten her da? Så hvis jeg bare tar og leker meg litt her nå. Gjør vi da sånn. Jeg kan bare fjerne det her. Og så har vi da den gangen ned ved sånn. Så har vi da et soverom her. Det blir på en måte alt for stort soverom for en, men for lite for to. Nei, vet du hva? Jeg tror vi gjør det sånn, jeg. Sånn, og sånn. Fordi da kan vi på en måte ha et sånn småbarnsrom her, med masse leker og tull. Så kan vi ha to dører her. Kan vi ha en sånn åpning her, kanskje. Sånn, der er den tatt. Sånn.
Sånn for å få litt åpning her. Sånn, der. Og så må du ta den. Da var det en marte nå. Jeg tror ikke det var noe krise. Jeg tror ikke jeg vil ha de her, fordi de gir så innmari dårlig lys, når det da en såpass trang gang. Sånn altså. Kan vi ha TV-en her? Der stod det helt stille hvor jeg fant det. Den den der. Kanskje vi skulle ha smelt igjen det rommet her. Nei, vi gjør det sånn. Vi gjør det sånn. Komfort og sofaer. Andre får ikke komme den her i. Den tror jeg kanskje vil ha. Jeg blir så usikker på ting. Men jeg tror den der greiest. Også det barna sitt område, det her. Stuebord. Også kan vi ta inn for eksempel denne her. Jeg kjøpte litt farge på den til mer sånn treverk, sånn at det passer resten av stilen her. Jeg synes kanskje at det inne her er litt for lik det ute her. Skifter til den her, det ikke noe problem. Så er det da teppet under her. Prøver å få det litt sånn fargerikt, fordi tross alt det barna sitt område. Som sagt. Da det greit at det ikke helt sterilt nede her. Ta en sånn mann. Sette en stålampe bak her. Jeg kjempeglad i den her, men jeg tror kanskje ikke jeg skal ta den nå. Vi tar den. Veggen bak her,
Så tenker jeg at jeg vil ha noen bilder. Sånn, for eksempel. Ja, da tror jeg at vi begynner sånn smått inne her, når vi har ikke igjen så innmari mye tid. Tar vi den, og så tar vi inn den. Plus den, og den, så passer det perfekt til. Og så vil jeg flytte den dit, og den dit. Tapet. Sånn for eksempel. Ta den fargen her på den veggen der. Så tror jeg vil ha noe sånn der flassteppe. Forskjellige farger her. Nei, vi holder oss til den vi har her nå. Så. Se, jeg har null idé på hvordan jeg skal gjøre det her. Barn. Sette inn den som herren. Sette inn noen sånne skyer her. I have no idea what to do here. Fjerner vi den, og så setter vi den inn der, og så setter vi den mot sånn. Nei, vet du hva, folkens? Jeg tror at jeg må tenke meg om litt, for jeg vet ikke hva jeg skal gjøre, og det nærmer seg slutten og alt, så... Ja. Kom gjerne med forslag på hva dere tenker, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!